God morgen. Jeg er oppe og klar til å dra, holdt jeg på å si. Jeg skal nå til legen, så jeg skal kjøre av gårde. Jeg skal være hos legen om 20 minutter, så da får jeg akkurat passe tid til å dra ned der for parkering, og så kommet meg opp. Men jeg tenkte jeg skulle sjekke om det var noe jeg kunne spise til frokost først. I hvert fall bare slenge med meg og så ta meg i bilen. Så vi får se. Nå sitter jeg på sofaen og redigerer videoer. Jeg har redigert 3 hittil, faktisk. Så det er jo deilig. Jeg har vært hos fastlegen min i dag tidlig, og jeg fikk henne til å lese gjennom epikrisa etter operasjonen min, som er da liksom den beskrivelsen legene skriver om hva som har skjedd under operasjonen. Hvis det har vært noen komplikasjoner og sånn, så står det gjerne da på epikrisen. Jeg skjønner ikke et ord av hva som står der. Jeg skjønner liksom sånn som åg og å og sånn, for det er så å si det eneste ordet jeg skjønner i en sånn ting. Så jeg måtte ha legen min til å lese gjennom og forklare meg. Fordi at de sa jo på sykehuset at operasjonen hadde vært mer komplisert enn det de hadde forventa. Så jeg ville gjerne vite hvorfor han var mer komplisert. For det var det ingen som sa til meg på sykehuset. Så hun leste gjennom, og så forklarte hun da til meg hva det sto der. Og det de har gjort, er at etter den gallebleieoperasjonen og all den store operasjonen som jeg hadde i 2011, som starta alt det her, som førte at jeg fikk brokk og sånn, så har jeg hatt en del sammenvoksninger i magen. Ting som har grodd seg fast der det ikke skal være og sånn. Dette er kanskje litt ekkelt for noen, men ja ja. Og det var blant annet det som gjorde at jeg ikke kunne få gastric bypass når jeg skulle opereres i 2015. For de kom ikke fram til å ta en bypass på meg, så de måtte ta sleeve. Men det de har gjort nå, er at de har fiksa alt det. De har på en måte løsna og lagt ting der det skal være, alt jeg på å si. Jeg visste ikke at de hadde tenkt å gjøre det. Det tror jeg ikke de visste heller, for det var ingen som nevnte det her med et ord til meg. Jeg fikk jo vite det først i dag, så det tror jeg ikke er noe som var planlagt når de gikk inn, men at noe de trengte å gjøre. Så altså, det er jo greit at jeg fiksa opp i. Jeg hadde bare ønska at noen fortalte meg at det var det det var. At ikke, fordi jeg har bare trodd at brokka har vært mer komplisert enn det de har vært. Men da var det jo det her som gjorde det. Men. Så jeg er veldig glad for at Hof kunne forklare meg det, da. For det satte jeg pris på. Så da er det heller ikke noe rart at jeg har vondt ennå. Eller liksom at jeg fortsatt føler at det gjør vondt. Fordi at det har skjedd ganske mye inni her, da, for å si det sånn. Så greit å få en forklaring på det. Som sagt så sitter jeg og redigerer. Jeg er nettopp ferdig med å redigere bollekaka som vi bakte i går, eller som jeg bakte i går. Det ser virkelig ut som en stor donut, men det var jo ikke helt det det er. Det er ikke helt det det er, men det ser sånn ut. Men jeg ble og så gjespe. For jeg er trøtt. For jeg sover litt dårlig om nettene, men jeg ble ganske fornøyd med hvordan den bollekaka ble i går. Mamma syntes han var veldig god, Pia virka som han syntes han var god, og sånne ting. Så yay, en oppskrift til. Vi har vært og handla inn litt sånn småting som vi trengte av mat. Vi kjøpte 2 sånne risgrøt ferdig sånn Fjordland-ting som vi skal ha til lunsj i morgen. Og så kjøpte vi 2 pakker med tortilla original lefser fordi de kosta 10 kroner stykket. 1 topakke med avokado fordi vi har i kjøleskapet. De kommer aldri til å bli myke nok til i morgen når vi skal ha dem. For vi skal ha dem til enchiladas-tingen som vi kjøpte, som vi skal ha til middag sammen med mamma og Petter i morgen. Rømme til middagen i morgen. Cherry tomater. Den kosta 23 kroner for en svær dunk med masse tomater. Så noen av dem skal vi bruke i morgen, og noen skal vi ikke bruke i morgen.
Så kjøpte jeg meg noen plommer, for plommer er veldig godt, så liker jeg. Så kjøpte vi en boks med jordbær, for den kostet 25 kroner. Så kjøpte jeg også en boks med blåbær. Veldig godt til yoghurt som vi har i kjøleskapet. Så kjøpte vi også den her som vi hadde lyst til å prøve. Som er da Toro Thai Panang Curry. Jeg sier det sikkert feil. Men det er sånn som du bare tilsetter kylling og litt grønnsaker oppi. Og så har du ris til. Og så er det liksom er sausen ferdig. Jeg kjøpte også to av de her. Som Monica på jobben skrøt så veldig av de her. Og jeg hadde ikke smakt dem før, men det er da gresk yoghurt, bare at det er ikke sånn, det er ikke en naturell yoghurt, det er en mint yoghurt, og så får du da sånne sjokoladebiter som du kan ha oppi. Så jeg bare, den må jeg prøve. For den sa hun at var veldig god. Og jeg stoler på Monica, så derfor hadde jeg lyst til å prøve den. Så fikk jeg også gave av Guro. Jeg fikk et sånt aktivitetsarmbåndting. Dette er ikke Fitbit, men det er Goji. Goji. Den er kjøpt på Ekspert. Nei, det er den ikke. Den er kjøpt på Elkjøp. Og det er da Go Activity Tracker. Og den gjør akkurat det samme som Fitbiten. Den koster 299 kroner, noe som er litt billigere enn Fitbiten. For den som jeg hadde sett på, som jeg ble tipset om på Snapchat av en av dere, den kostet 4,99. Men så jeg den her, og på baksiden her, selvfølgelig, jeg vet ikke hvordan den her funker i forhold til en Fitbit, men jeg vet jo ikke hvordan Fitbiten funker heller, for jeg har aldri hatt det. Så jeg tenkte at jeg skulle begynne med den her og prøve den. Og det er, den gjør det samme, så den tar da skritteller. Jeg kan synkronisere den med telefonen, så jeg får på en måte resultatene på telefon. Og så er det da steps og calories. Og så tar den da også og så måler søvn og sånn, sånn som jeg snakket om at jeg ville ha. Så den her skal jeg nå sette meg ned i sofaen og lese litt om, for at nå gleder jeg meg til å sette meg ned i sofaen. Og så har jeg også fått av Guro sånne plast eller sånne deksel-ting til å ha utenpå skjermen på telefon, fordi at vi vet jo alle hvordan det gikk når jeg ikke hadde det på. Og den har jeg kjøpt på TGR, det er der hun har kjøpt sitt. Og så skal Guro få lov til å fortelle dere litt om noen andre ting hun kjøpte. På Elkjøp, der som jeg kjøpte den greia til Pia, så kjøpte jeg den her. Det er OBH Nordica 2 i 1, og det er visp med termometer på. Og ja da, det ble litt problemer, fordi når jeg kjøpte den, så gikk den inn til, fordi det sto 49 kroner, så jeg bare, ja, det er ok, greit, 49 kroner er greit, så jeg tok den med meg. Men så synes jeg betalte så mye, for jeg betalte 600 kroner for den her og så den til Pia. Så jeg sjekket kvitteringen, og så hadde den her gått inn til 299, som er da fullprisen. Så da gikk jeg tilbake og fikk igjen penger med en gang selvfølgelig, det var ikke noe problem. For jeg hadde ikke kjøpt den, den kostet 299. Så på Nille til 10 kroner så fant jeg den gule tråden her, som jeg tok med, fordi at nå er det snart påske, og Pia satt og sjekket ut påske-DIYs på Pinterest i går, så det kan enda komme litt videre om det. Så sitter jeg en ny hårbørste, fordi jeg vet ikke hva det er for noe, men vi går gjennom hårbørster som andre går gjennom sokker, vi ødelegger hårbørster så veldig lett. Så til 20 kroner så fant jeg et sånn pakke med sånn som Pia prøvde her om dagen, sånn sokker som du skal ha på beina, som gjør at du skal få mykere hud på beina og sånn. Og begge, både jeg og Pia, sliter med at vi har veldig tørr hud på hælene. Og så på Nille så kostet det 20 kroner for de fargebøkene her. Så jeg tok med to stykker, fordi jeg har på en måte fargelagt de, alle de, de som jeg synes er fine og spennende i den boka jeg har. Så vi trengte noe nytt. Og de her er jo sånn, den, altså den her koster jo vanligvis sånn, jeg tror det er 149 eller 199 eller noe sånt, ja. Og nå koster den 20 kroner. Og det samme med den her. Og så på TGR så fant jeg de suppeskålene her, som jeg synes var utrolig fine. Så jeg kjøpte en grønn til Pia, og så fulgte den med en sånn liten skje. Og det fulgte med, nei, det fulgte ikke med, men, og jeg kjøpte en blå en til meg. Så jeg synes de her var så utrolig fine. Og så kjøpte jeg også et sånt sølvfat som det her, fordi ok, jeg skal være ærlig, jeg kjøpte det fordi at jeg synes så for meg at det hadde vært skikkelig kult å sette cupcakes på det her og ta bilder og sånn. Så, ja, det er god nok grunn, sier jeg bare.
Jeg er så utrolig sulten at jeg hadde tenkt til å ta meg litt kveldsmat. Og jeg hadde tenkt å ta Fjordland risgrøt. Sånn, bare sånn at jeg satt, så digger jeg det at det følger med en sånn lite pakke med smør i. Den ligger liksom inni pakka her. Men det står jo her også. Bremykt, følger med i pakken. Men det synes jeg er dritkult. Fordi det er ikke alltid jeg og Pia har smør hjemme. Men det er alltid godt med litt smør til grøten. Så way to go, Fjordland. Da sier vi natta. Eller i hvert fall jeg. Nå er jeg skikkelig, skikkelig trøtt. Pluss at nå har jeg sittet i stolen ved bordet en stund. Og jeg begynner nå å kjenne det i magen at magen er ikke så veldig glad i det. Så nå skal jeg gå og legge meg. Tusen takk for at dere så på i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen. Natta.